Servigon, Shoto, Pepe. Jeg må justere litt lenger opp, jeg. Jeg ser ikke hvor slenger den. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Jeg har en type duslår, Lars. Ja, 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 ja. Helt dumt, da. Og så skal vi ha litt likt, da. Ja, Lars slår opp. Mange tar du frem til, Lars. Flytte på, ja. Nei, det er ikke denne. Nei, bare avflytte, sånn. Det er ikke viss at man har holdt. Men så begynner å øve på noe vi ikke øver på. Ja, ja. Ok, en gang til. Så er det liksom vokalen som er mest viktig, da. Så i tilfellet jeg skrur på det. Du hører nesten ikke at du synger. Yes, det er det jeg mente. Ja. Det var veldig høyt. Han burde bare ha de hendene. Bum, bum, bum. Ja, du skulle bare ta med hendene, Lars. Ja, det var veldig høyt. Ja, du må gjøre sånn at det blir... Du må bruke den. Det er umulig å bruke den på den. Det blir for dumt. Det blir like kult at du sitter og trommer med hendene på den. Ok, ja. Nå må vi se. 1, 2, 3, 4, bum, bum, bum.
Egentlig så har vi opp og ned til mange ganger nok, da. Har vi det, da? Jeg vet ikke jeg skulle snakke noe, men... Let it be.